hva slags musikk Romeo og Julie ville hørt på i dag, da tenker jeg at Romeo nok er... han er ikke en veldig komplisert type nødvendigvis, og jeg tror han vil høre på ganske mainstream musikk, men litt sånn storslagent og melankolsk på et eller annet vis, så Avicii slår meg som en ganske passende. Mens Julie, som jo er litt mer fritenkende og jorda person, nok vil ha litt dypere tekst, kanskje litt mer sånn kredd... Ja, jeg tenker Emilie Nicolas.